Ja, hvis jeg skulle skrive en kort tekst om meg selv som forfatter, så kom det nok litt an på om hvor beskjeden jeg ville være da. Eller om jeg skulle tørre å ikke være så beskjeden, men jeg har jo skrevet siden jeg var 22 år, så jeg har jo ikke gjort noe annet hele livet, og det er klart at gjennom så mange år som forfatter så har jeg forandret meg veldig. Og jeg tør gå løs på mye større spørsmål nå enn jeg gjorde før. Og da i all ubeskjedenhet så vil jeg si at jeg prøver å ta opp eksistensielle spørsmål. Jo, den første gangen jeg tenkte at jeg skulle skrive en bok, det var i 4. klasse, hvor da var jeg så forferdelig ulykkelig forelsket i en gutt som heter Jørgen. Og jeg var så ulykkelig forelsket i ham at han sendte tilbake alle kjærlighetsbrevene som jeg hadde skrevet til ham. Så gikk jeg ut midt på natten, og så stilte jeg meg opp utenfor hans hus. Stod jeg der og gråt så høyt jeg kunne, sånn der. Jeg ville at han skulle våkne og gå til vinduet og se meg og bli forelsket i meg igjen. Det gjorde han ikke. Og det trikset, det fungerer ikke. Jeg har forsøkt mange ganger, senest i forrige uke. Det fungerer ikke. Men da satt jeg altså sånn som man sitter når man er ulykkelig forelsket. Jeg går ut fra at du kjenner til sånn. Jeg satt liksom sånn på rommet, mens min mor bare maste sånn som hun pleide. Kan du ikke være litt blid? Her har jeg laget spagetti og nytt penal har du fått. Du har ingen grunn til å sitte her og furte. Utakknemlig er du. Og jeg visste at det var helt umulig for en pike på 10 år å si, men mor, mitt hjerte er knust. Min elskede har forlatt meg. Livet er tomt og meningsløst. Men det var sånn jeg følte det, og det var første gang jeg tenkte, jeg skal skrive en bok. Jeg skal fortelle det sånn som det er, skrive det som er umulig å forklare, uten å bli avbrutt. Og så skal jeg slenge det ned mellom spagettitallerkenene, som et bevis. Men jeg skrev jo ikke den boken da, men da jeg fant igjen disse kjærlighetsbrevene, som jeg hadde skrevet til Jørgen og Jørgen sendt tilbake til meg, og jeg har det hjemme enda. Og det første kjærlighetsbrevet jeg skrev til Jørgen, det var sånn, kjære Jørgen Ruge, jeg elsker deg på ordentlig. Dette er ikke et falskt kjærlighetsbrev, men et ekte. Vil du være kjæreste med meg? Håper du vil. Og da først begynte jeg å le når jeg fant disse brevene og sa til mannen min, se hva jeg skrev til Jørgen i 4. klasse. Men så fant jeg dagboken min fra jeg var 10 år. Og i den hadde jeg limt inn brev hvor det stod, brev til Vigdis 20 år, brev til Vigdis 30 år. Og i de brevene stod det, du bare ler av meg du. Du skjønner ikke at dette er alvor. Dette er veldig vondt. Ikke le. Så lille Vigdis var ikke vant til å bli tatt alvorlig av de voksne. Så hun trodde ikke hun skulle bli tatt alvorlig av seg selv som voksen. Så hun fant det nødvendig å skrive brev til seg selv. Da tenkte jeg at jeg skulle skrive en bok om den forelskelsen. Og den heter Jørgen pluss Anne er sant. Og er kommet ut i Danmark og blitt laget film om. Og hvis den er en god bok, så er den fordi jeg tar lille Vigdis sin forelskelse helt på alvor. Sånn begynte det. Med ulykkelig forelskelse. Og stadig hadde vært ulykkelig forelskelse på ulykkelige forelskelser. Så jeg holder et foredrag som heter Hvordan tjene penger på dine ulykker. Det er litt trist å måtte oppleve så mye ulykke for å tjene til livets opphold, men det er nå blitt mitt lodd her i livet. Nei, jeg opplever det å skrive som en form for erkjennelsesverktøy. Altså det er jo for det første så er det altså det å klare å sette ord på særlig vanskelige ting eller vanskelige følelser, det gir en veldig stor følelse av beherskelse og lindring. Så særlig vanskelige ting når man har det vanskelig og det å klare å sette ord på det, det bare hjelper bare det. Lindring og beherskelse. Men hvis jeg skal bruke et eksempel på dette med språket som er erkjennelsesverktøy, da, så kan jeg ta en historie fra da jeg studerte idéhistorie i sin tid. Da jeg var 17-18 år. Og dette var på slutten av 70-tallet, så mine medstudenter, jeg hadde veldig stor respekt for akademia, for mine foreldre hadde ikke akademisk utdannelse.
og var en meget genert student. Men de jeg studerte sammen med, de var, dette var jo på slutten av 70-tallet, så de var veldig frigjorte, og de var sammen med de tøffeste guttene I det radikale kommunistpartiet, og de skrev I Morgenbladet og så videre. Så var vi på en fest, og så var det noen av disse kvinnene som begynte å fortelle at de gjerne kledde av seg på fest. Hvis det var veldig varmt, eller de skulle gå I bastu, eller man skulle ta et bad, så skulle man kle av seg, for kroppen helt naturlig. Og jeg turte ikke si noe, men jeg hadde kjent et indre, impulsivt, veldig nei. Jeg ville ikke kledd av meg på fest, men jeg sa ikke noe. Da jeg gikk hjem, så tenkte jeg over dette mitt indre bastante nei. Så tenkte jeg sånn, føler jeg meg så mye grimmere, styggere enn dem? Jeg så mye mindre fri enn dem? Og så, som alltid, når jeg ikke forstår meg selv, så satte jeg meg ned og skrev I dagboken. Da skriver jeg, naken dame på fest. Hvorfor vil jeg ikke være naken dame på fest? Helt til jeg skriver denne setningen. Det ikke det at jeg ikke kan ta av meg på fest. Det det at jeg ikke vil ta på meg rollen naken dame på fest. For hvordan man naken dame på fest? Kan man sitte sånn? Kan man diskutere politikk? Den naken dame på fest jo tvunget til å tenke på kropp. Sin hele tiden. Hun jo totalt ufri. Men jeg forstår det ikke før jeg har skrevet den setningen. Så for meg så det liksom at jeg går på en måte til skrivebordet med mine vanskeligste spørsmål og prøver å finne den ut av dem. Det å lese, altså lesning har en sånn enorm betydning I mitt liv. Det når jeg leser, så har jeg en følelse av at jeg ikke alene I verden. Og her forleden så satt jeg og ventet på min datter, og tilfeldigvis så hadde jeg ingenting å lese på, og jeg hadde heller ikke en penn eller papir, og da blir jeg helt forferdelig urolig. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Men I det jeg får en bok, det skal helst være en god bok da, blir det akkurat sånn medisin for mine nerver, altså. Men det klart at det... Jeg snakket om lindring I stedet, så det å se noe som du kjenner uklart I deg selv, når du ser det formulert, sier du sånn, ja, sånn det på en måte da. Og lesning betyr enormt, enormt mye for meg. Og den danske filosofen Søren Kierkegaard betyr enormt mye for meg. Så jeg sitter stadig vekk og leser sykdommen til døden og begrepet angst for å komme over min egen angst. Så man skulle ikke tro det, men det hjelper å lese begrepet angst. Han vanskelig å lese av til, men han sier for eksempel et sted. Det så mange mennesker som bor I kjelleren hos seg selv. Selv om det ledig I de øvre etasjer, hvor utsyn hvitt og perspektivet uendelig, ikke sant? Du får jo bare lyst til å klatre opp da. Og han prøver jo sånn jeg leser han og på en måte lage en himmel over det ganske alminnelige dødelige mennesket. For å si at det et alminnelig dødelig menneske på jorda en oppgave og et eventyr. Altså eventyr ikke å bli president I USA eller reise jorden rundt. Eventyr være akkurat deg, akkurat der du Vær det da med all din inderlighet og alt ditt ansvar, liksom. Og det som at man leser, så går man liksom ut sånn, jeg har betydning. Og det forplanter seg på en sånn, ja, altså, og jeg del av en stor sammen, det forplanter seg på den måten at det ikke så lenge siden jeg var I en liten armensk kirke. Og så tenner jeg lys og tenker på alle de jeg glad I. Og så ser jeg at lyset blaffrer. Og så stopper det å blaffre. Og så blaffrer det, og så stopper det å blaffre, og så blaffer. Og jeg ser meg, hvor trekker det fra? Nei, det min pust. Min pust som får det til å blaffre. Og da tenkte jeg, bare ved at jeg puster, lever, setter jeg ting I bevegelse. Og det et stort ansvar. Et menneske kan komme inn I et rom og forandre rommet, ikke sant?
Og det noe med det han... Og det, jeg tror ikke jeg ville tenkt det, hvis ikke jeg Kierkegaard på en måte hadde Kierkegaard I bagasjen. Da. Men den, det at han på en måte sier at det å leve og være menneske, han liksom, heldig gris, får du lov til å være menneske på jorden? Vær det med Finn og Klem. Så, men det jo på en måte en sånn... Ja, det noe optimistisk der da. Du har jo den motsatte som har sagt noe veldig ulikt, men som også fint sagt. Og det jo Chaplin som har sagt at hvis de ufødte visste noe om livets beskaffenhet, ville de være like redde for å bli født som vi for å dø. Ikke sant? Ja, I mange av mine tidlige bøker så har jeg nok vært opptatt av det krevende møtet mellom de to kjønn da. Altså skrevet om på en måte ganske sånn det veldig altså om et reelt møte I kjærlighet mellom to mennesker mulig. Det har jeg nok kretset om mye som relativt ung forfatter. I det siste så har jeg nok mer vært opptatt av dette å prøve å leve etter sine egne standarder. Da. For jeg regner meg jo, jeg jo politisk korrekt og skriver politisk korrekt ting I avisen og hva vi burde gjøre, hvem vi burde stemme på sånn. Men hvordan ser mitt eget liv ut? Det ser jo ikke så pent ut alltid hvis jeg kikker meg selv etter I kortene. Og det prøver jeg å gjøre, altså skrive det vanskelige ved å etterleve sine egne idealer når det kommer til stykket. Da. Ikke sant? Og den utfordringen, og hvor lett det å si ting, hvor lett det å tro om seg selv, at man I den og den situasjonen ville handle på den og den måten. Og så oppkommer det en lignende situasjon, og så overrasker man seg selv ved å handle på en veldig egoistisk og idiotisk og kanskje aggressiv måte. Så jeg har vel oppdaget at jeg ikke noe pent postkort. Det også noe man kan oppdage ved å skrive, da, for å si det sånn. Kan du merke om alder har en betydning for det du skriver om, eller den måde du skriver på? Har det forandret seg gjennom ditt forfatterskap og de livsfaser du har gått igjennom? Ja, altså det alder har veldig stor betydning, tror jeg. I forhold til at jeg tør å gå løs på større spørsmål. Da. Det klart at når du 25 år, så tør du vel ikke å gå løs på de større spørsmålene. Men det klart at for meg det å skrive en sånn forhold mellom hode, mave og hånd, på en måte. Og jeg føler meg mye sikrere I min hånd eller overfor tastaturet, det gjør jeg nok. Altså, at jeg føler meg sikrere etter mange, mange års erfaring. Og at jeg tør å gå løs på vanskeligere spørsmålstillinger. Hva skal det til før noe har litterær kvalitet for deg? Både når du selv skriver, men også når du leser andres ting? Ja, altså, den litt... litterære kvalitetens betydning, altså musikere snakker om noe de kaller et tredje øre. Og det handler om å kunne høre seg selv på et båndopptak for eksempel, som om det ikke var seg selv som spilte. Ikke sant? Og jeg opplever nok at det noe av det samme når jeg skriver. Det å lese meg selv handler om at jeg må hvis jeg selv kommer inn I det, blir trukket inn I det, og så forstår jeg, jeg ser det også på skrivekurs og sånn, altså, forfattere, veldig mange forfattere, kanskje unge, særlig unge, ikke så erfarne, når de skal, hvis en bok ute, så slår de straks opp på yndlingsavsnitt I sin egen bok, yndlingsavsnitt, når de leser eller leser opp, så gleder de seg til der, der kommer det fine. Og så kan de kjede seg I lang tid. Men, som jeg sier til meg selv, I det jeg kjeder meg, så vil jeg tro at leseren også kjeder seg.
Så når jeg leser min egen tekst, og jeg selv faller av, da står det, strek I margen, her må du forandre, her må noe inn. Så jeg synes nok det har noe med det, men jeg nok veldig opptatt av at jeg nok veldig opptatt av å levere noen tanker og ideer, ikke bare følelser eller situasjoner eller fortellinger. Og jeg prøver å stille meg spørsmålet, hva vil du si? Hva det, hvorfor skriver du den boken? Hva det du vil si? Og selv om dette, hva det du vil si, ikke skal stå I boken, så må det være klart for meg hva jeg vil. Hvorfor har du gjort dette? Ikke bare fortelle en god historie, men at du mener at denne bokens eksistens skal rettferdiggjøres. Liksom. Hvilken tanke du vil gi til verden? Prøver I hvert fall å ha noe sånt.